Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere! Så starter vi! Hei hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp Snapp Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Åh, nå håper jeg at dere har hatt en like fin dag som meg. Jeg har faktisk vært ute hele dagen og laget min egen jordbæråker. Ja, for er det noe jeg elsker, er det å spise jordbær på sommeren. Ja, nå bare gleder jeg meg til sola kommer, og bærene begynner å sprette frem over hele åkeren min. Ja, når jeg holdt på å jobbe sånn ute på åkerlappen min der, så kom jeg til å tenke på et eventyr som jeg fikk tips om fra Katrina på 5 og Victoria på 3, nemlig Veslefrikk med fela. Det handler om en gutt som ikke er så glad i å jobbe ute på åkeren, men som møtte noen som ga ham 3 ønsker. Ja, nå må ikke jeg fortelle hele eventyret før vi har begynt, da. Men da må vi si de magiske eventyrordene sammen, så da teller jeg til 3, og så gjør vi det. 1, 2, 3! Det var en gang. Det var en gang for mange, mange, mange år siden at det bodde en husmann og hans eneste sønn, som alle bare kalte Veslefrikk, i en liten grend utenfor en liten bygd. Sønnen var så spinkel og hadde så dårlig helse at han ikke orket å jobbe noe sted, uansett hvilket arbeid han fikk. Derfor bestemte faren seg for å ta med til byen for å lete etter noen som kanskje ville gi sønnen arbeid. Men ingen ville ha ham til å jobbe for seg, så liten og spinkel som han var. Etter å ha banket på alle dørene og vinduene i hele byen, kom de til slutt frem til lensmannen, som tilfeldigvis, akkurat i det øyeblikket, jaget den tidligere hjelpegutten på dør. For det hadde faktisk gått rykter om at han var en tyv. «Og du kan bare glemme å få mer jobb hos meg!» ropte lensmannen etter gutten i det han løp av gårde nedover veien. «Nei, men god dagen, lensmann. Det kan se ut som du trenger til en ny hjelpegutt.» «Ja, hvordan det?» sa lensmann. «Jo, du skjønner», sa faren. «Sønnen min her er den beste sølvpusseren og vedbæreren og skopusseren i mils omkrets. Ja, om du lar han pusse støvla dine, så lover jeg at de vil skinne som stjerner når han er ferdig med dem.» «Stjerner? Det er blankt det», sa lensmann. «Ja, la gå da. Men jeg kan ikke tilby mer i lønn enn mat på bordet og tak over huet», sa lensmann. «Ja, det var jo ikke mye til», begynte Veslefrikk. «Jeg er helt perfekt», avbrøt faren. «Da sier vi det!» Og med det tok Veslefrikk arbeid hos lensmann. Han skrubbet og vasket og pusset i 3 hele år. Etter det 3. året hadde Veslefrikk fått nok og ønsket å begi seg ut i verden for å prøve lykken. Siden Veslefrikk hadde arbeidet godt for ham, bestemte lensmannen seg, til tross for det han sa om at Veslefrikk ikke skulle få noe annet enn mat som lønn, at han likevel skulle få 3 skilling attpå. Et for hvert år han hadde vært der og jobbet for ham. Veslefrikk synes det var svært mye penger, selv om alle vet jo at 1 skilling ikke er verdt mer enn 3 kroner. Men Veslefrikk, han var glad til, for han hadde aldri eid så mye penger i hele sitt liv. Men siden han fortsatt sto og gikk i de fillene han hadde kommet i, spurte han likevel lensmannen. «Å, gode lensmann, nå har jeg jobbet og slitt i de samme fillene dag ut og dag inn i 3 år. Ja, jeg kunne vel ikke fått noen skillinger til nye klær, vel?» «Avtalen var at du skulle få mat på bordet og tak over huet. Alt du får utover det, det er en bonus.» «Bonus?» «Ja, gave»,
Åja. Ja, men jeg kunne vel ikke fått med meg litt mat i det minste? Spurte Veslefrikk igjen. Ja, greit. Gå inn på matlager og hente litt mat, men hold deg unna muffinsen. Den min, sa lensmannen. Etter å ha hentet seg litt mat for å fylle opp den lille matboksen sin med, tok Veslefrikk farvel og dro av sted ut i den store, vide verden for å søke lykken. Da han hadde gått langt og lenge og lenger enn langt, satte han seg ned på en stubbe for å spise litt av nisten sin. Da han satt der på stubben og spiste, tok han til å telle skillingene sine. Da. Du snakker. 3 skilling. Ja, men det får jeg sikkert kjøpt nye klær og, ja, jeg får pusse litt her da. I det Veslefrikk satt der og telte skillingene sine, dukket opp en stor kar som var dobbelt så stor som Veslefrikk, med klær så slitte at det var hull både på knærne og i rumpa. Du store, du skremte meg, kamerat. Jeg hverken så eller hørte deg, jeg. Ja, du trenger ikke være redd for meg, nei. Jeg er bare en fattig kar som er ute for å søke lykken, sa mannen. Oi, for et sammentreff. Jeg er også en kar som er ute og søker lykken. Ja, men jeg er heldigvis ikke så fattig, da. Jeg har jo disse 3 skillingene her, sa Veslefrikk, og viste frem de 3 myntene sine. Å, du saftige trøndefår. 3 skilling? Ja, du kunne ikke avse en skilling til meg, da. Ja, så kunne jeg kjøpt nye klær. Jeg har mye større kropp og mye mer slite klær enn du har, ja, ba mannen. Veslefrikk så lenge på mannen og tenkte, jeg har jo ikke stort mer enn disse skillingene her, men han trenger pengene minst like mye som meg. Ja, la gå, sa Veslefrikk til seg selv, og ga mannen 1 av skillingene. Her. Å, tusen takk. Det skal du ikke få angre på, sa mannen, og gikk videre. Med det bestemte Veslefrikk seg for å begi seg videre på ferden, men han kom seg ikke særlig langt før han ble sliten igjen. Så han satte seg ned for å hvile. Mens han satt der og slappet av, tok han opp de 2 skillingene sine og telte dem høyt for seg selv. Og 1 og 2. Og 1 og 2. Jeg pusser litt på den her da. Pusse, sånn. Og 1 og 2. God dagen, var det en stemme som sa. Ropte Veslefrikk og skvatt med en fjert rett opp fra stubben han satt på. Å, ikke vær redd. Jeg bare så deg sitte her og tenkte jeg skulle slå av en prat, sa man. Åja, ja, jeg sitter nå her og teller hele formuen, ja. 2 hele skilling, sa Veslefrikk stolt. Å, du snakker. Ja, du hadde vel ikke kunnet forbarme deg over en stakkars kropp og gi meg 1 av de 2 skillingene dine, he? Jeg trenger så til å få kjøpt meg nye klær. Ja, jo. Jeg ser jo at du er mye større enn meg. Og klærne dine er jo snart ikke mer igjen av. Ja, la gå da, sa Veslefrikk, og knipset den ene skillingen bort til mannen. Å, tusen takk skal du ha. Dette skal du ikke angre på, det lover jeg deg, sa mannen, og gikk lykkelig videre. Veslefrikk ble sittende på stubben og se på den siste skillingen han hadde igjen. Etter en liten stund kom det enda en mann gående langs stien. Men denne karen var så høy at han kunne se over grantoppene der han gikk på stien, og klærne hans, de var så slitte at det eneste som var igjen hang i laser rundt knærne og livet hans. «Nei, men heisan!» sa Veslefrikk da han fikk se mannen som kom gående. «Du var litt av en sværing!» «Å, ja, mann du!» sa mannen. «Hva gjør en så liten pjokk som deg her ute i skogen?» «Nei, jeg bare sitter her og pusser på den siste skillingen jeg eier her i verden, ja», sa Veslefrikk. «En skilling? Ha, du store. Med den kunne jeg ha kjøpt meg noen nye klær. Ja, for det skjedde med den lange kroppen min sliter jeg klær fortere enn du kan telle til 10.
Tror du ikke jeg kunne fått skillingen din så jeg kunne kjøpt meg noen nye klær på kroppene? Ja, jeg ser ut til å trenge det mye mer enn du, ba mannen. Veslefrikk tenkte seg om, og så sa han, «Ja, jeg startet med tre, men nå er dette den siste skillingen jeg eier her i verden. Men du ser ut til å trenge den mye mer enn meg. Ja, noen få skritt til, så går du rundt i blanke messingen. Nei, nei, ta skillingen min, du, så får jeg finne ut hvordan jeg skal skaffe meg klær senere.» «Å, du er en snill kar, du.» Og plutselig begynte den store mannen og forandre seg. Ja, du ser det kanskje ikke, men det er meg du har gitt skillingene dine til. Jeg har bare forvandlet meg om fra gang til gang slik at du ikke skulle kjenne meg igjen. Og nå skal du få en gave av meg, siden du har vært så god, sa trollmannen. Du skal få ønske deg tre ønsker, en for hver skilling. Er det sant? Ja. Hva jeg vil? Ja. Åh, jeg har alltid hatt lyst til å kunne spille fele så bra at folk ikke kan la være å danse når jeg spiller på den, sa Veslefrikk. Ja, det skal du få, sa trollmannen. Men det var ikke mye til ønske. Du får ta i litt mer i det andre ønsket ditt, sa han. Ok. Veslefrikk tenkte så det knaket. Aha! Jeg har det! Jeg har nemlig alltid syntes at det har vært så stilig å se på lensmannen når han skjøt på blink. Så hvis jeg får lov til å ønske meg akkurat det jeg vil, så vil jeg ønske meg en sprettert som er sånn at hvis jeg skyter på den og sikter på noe, så treffer jeg det uansett hvor langt unna det er. Det skal du få, sa trollmannen. Ja, det ønsket der, det var det litt mer svung over. Men du klarer vel bedre enn det. Du får ønske deg et bedre ønske for den tredje og siste skillingen din, sa han. Skal vi se. Jeg er veldig glad i is, da. Kanskje jeg kunne ønske meg noe isbasseng, eller? Hvis jeg spør om... Kanskje jeg kunne... Ja! Jeg har det! Jeg har alltid likt å være med mennesker som er snille og godhjerta. Så hvis jeg kan ønske meg hva som helst, så ønsker jeg at ingen kan nekte meg det aller første jeg ber dem om, sa Veslefrikk. Åh! Ja, det ønsket var det litt mer svung over, gutt, ropte trollmannen og forsvant i en sky av røyk og gnister. Det hadde rukket å bli mørkt, og trøtt som han var, la Veslefrikk seg til å sove i lyngen. Da solen sto opp igjen dagen etter, og Veslefrikk våknet, så han at det lå en fele og en sprettert ved siden av ham i lyngen. De tok han med seg, og gikk ned mot bygda ved foten av fjellet. Jeg har fått fele og spretterten, det har jeg jo, men kommer folk til å gi meg det første jeg spør om da, tro? La oss teste det, sa han til seg selv, og gikk inn i nærmeste landhandleri. Ja, men heisan hoppsan, hva kan jeg hjelpe herren med? Sa landhandleren. Ja, jeg ville gjerne hatt et sett av de fineste klærne du har, helt gratis. Jaha, ja, her er det bare å forsyne seg. Varsågod, herre, her er de fineste klærne vi har, utan at du trenger å betale for det. Oi, du store, det virker jo, sa Veslefrikk til seg selv, og med det dro han rundt i hele bygda og spurte om både hest, vogn, sko og hatt. Alle måtte de si ja til det første Veslefrikk spurte dem om. Da han hadde fått alt det han ønsket seg, dro han tilbake til bygda han kom fra. Og den første han møtte på, det var den gamle og gniende sjefen hans, lensmannen. «Nei, men god dag, sjef», sa Veslefrikk og stanset vogna for å hilse, mens han holdt fela i den andre hånda. «Ja, men hvem er det du kaller for sjef?» ropte lensmannen overrasket.
Er det ikke du jeg skrubbet og vasket og pusset for i 3 år da? Ja, som ville ha stjerner til sko? Spurte Veslefrikk igjen. Det var da som bare. Og hvordan i all verden har du blitt en sånn storkar da? Spurte lensmannen og klødde seg i hodet. Tja, jeg er vel vanskelig å si nei til kanskje? Spurte Veslefrikk med et glimt i øyet. Samtidig fikk lensmannen øye på den flotte fela som Veslefrikk holdt i. Ja, så ja. Så du har fått deg fele også nå, sa lensmannen. Å ja, jeg har alltid hatt lyst til å få folk til å danse. Men det aller beste jeg har er denne spretterten her, sa Veslefrikk og fant den fram. Med denne kan jeg treffe alt hva jeg sikter på, uansett hvor langt unna det er. Ser du det lille eplet som henger på treet langt, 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 langt der borte? Hva får jeg om jeg treffer det herfra? Spurte han, og holdt spretterten klar. Får! Det epletreet er jo flere kilometer borte, jo! Sa lensmannen og lo og lo. Ja, ja, da har vel ikke du noen ting å ta på da, sa Veslefrikk. Eller, tør du kanskje ikke? Tør! Jeg! Om du treffer det eplet, så skal du få... Ja, da skal du få hesten min, garn min og 100 gullmynter attpå. Lensmannen rakk knapt å le ferdig, før Veslefrikk fant frem en stein, hevet spretterten og slynget steinen av sted med en fart så stor at den tok til å gløde der den suste gjennom lufta. Og så traff den eplet så det falt ned i et tornekratt ved foten av treet. «Du store alpakka!» sa lensmannen til seg selv. «Ja, ja, ja, det er ikke sikkert at du traff, da. Det kan jo ha vært vinden som blåste ned eplet. Ja, vi får gå bort og sjekke.» Lensmannen og Veslefrikk gikk bort til epletreet, og lensmannen spaserte forsiktig ut i tornekrattet for å hente eplet og se om det var et hull i det. Veldig spisse torner her. Det var rett i rumpa! Ok, ja, der er eplet. Da får jeg lene meg ned og bare plukke det opp forsiktig, forsiktig. Og så opp, skal vi se. Her. Du snakker. Det er jo høl i eplet, jo! Sa lensmannen forskrekket. Der ser du, sa Veslefrikk. Nå skylder du meg både gård, hest og penger, sa han. Pah! Sa lensmannen der han sto i tornekrattet. Du har juksa. Du får ingenting av meg, nei. Nei vel? Nei, da synes jeg kanskje du skal ta deg en dans, ja, sa Veslefrikk, og tok til å spille på fela si. Og lensmannen som sto midt i tornekrattet danset så tonene rev opp både bukse og skjorte. Slutt å spille! Til slutt sto han der bare i en hullete truse og med skrubbsår over hele kroppen. Ja, nå tenker jeg at du er like fillete som jeg var da jeg reiste fra deg etter 3 år i tjeneste. Så, nå skal du få slippe, sa Veslefrikk og sluttet å spille. Men før jeg drar videre, så må du gi meg alt det du lovte meg. Ellers så setter jeg i gang å spille igjen. Nei, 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 ikke spill, ikke spill! Du skal få alt sammen! Bare ikke spill, klagde lensmannen. Og med det ga lensmannen motvillig fra seg alt han hadde lovet Veslefrikk. Og så dro Veslefrikk fornøyd videre til byen. Der tok han seg inn på et vertshus. Han spilte på fela, og alle som kom dit danset til musikken hans, og Veslefrikk var lykkelig. Ja, for byen den var full av folk, og det fantes ikke den som kunne si nei til det første han ba om. Men lykken skulle brått ta slutt. For en dag kom politiet for å arrestere Veslefrikk, for lensmannen hadde ljugd og sagt at han hadde blitt overfalt og rana av Veslefrikk, og krevde at han skulle tas med til kasjotten. «Der er han!» ropte lensmannen og pekte på Veslefrikk. Men Veslefrikk syntes ikke det var rettferdig at han skulle havne i fengsel, fordi lensmannen syntes det var flaut å tape et veddemål. Så han dro frem fela og begynte å spille. Og alle som en måtte politifolkene til å danse.
Veslefrikk spilte ikke akkurat sakte musikk, og en etter en ble de så sliten at de segnet om og hev etter pusten. Og Veslefrikk kunne fortsette det gode liv i byen. Lykken varte og rakk, men til slutt bestemte politifolkene seg for å lure seg inn til Veslefrikk mens han lå og sov. Der arresterte de ham og tok han med seg til kasjotten, hvor de ville at han skulle bli resten av livet. Utenfor fengselet hadde det samlet seg en flokk med mennesker som fulgte med på oppstyret. Også lensmannen var der, sjeleglad for at Veslefrikk skulle fengsles, slik at han kunne få tilbake alle pengene og gården og hesten sin. Men før vaktene fikk låst ham inn i kasjotten, sa Veslefrikk. Det er vel lov å få et siste ønske? Nå som jeg skal bures inne i kasjotten resten av livet? Ja, greit da. Da vil jeg i så fall spille en siste låt på fela mi, sa Veslefrikk. Og siden ingen kunne nekte ham det første han ba om, fikk han lov til å spille. Da lensmannen hørte hva Veslefrikk ønsket seg, tok han til å rope og veive med armene. Nei! Nei! Dere kan ikke la han gjøre det! Ikke la han røre en eneste streng på den fela! Da er det ute med oss alle sammen! Men ingen hørte det lensmannen sa. For Veslefrikk hadde allerede rukket å trekke frem fela, og han satte i å spille så det røyk av strengene. Alle som var der begynte å danse. Både mennesker og dyr, vektere, prester, skomakere og kjøpmenn. De lo og skrek om hverandre og datt om en etter en fordi de var så slitne. Verst gikk det utover lensmannen, som alltid hadde gjort narr av Veslefrikk for å være i så dårlig form, men som egentlig ikke var så godt trent selv. Det hele endte med at lensmannen besvimte, og mens han lå der besvimt, og vekterne og resten av bygda lå om hverandre og lo og hev etter pusten, tok Veslefrikk med seg fela og tuslet av sted. Etter dette var det ingen som turte å gjøre noe mot Veslefrikk igjen. Han levde lykkelig i alle sine dager. Ja, for det var ingen som kunne si nei til det første han ba om. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Fele, det er virkelig et fint instrument. Ja, det høres så fint ut. Ja, men det er visst kjempevanskelig å spille på. Ja, de som spiller fele, de må øve og øve og øve, i hvert fall 100 ganger, før de spiller bra. Tusen, tusen takk for det nydelige eventyrforslaget, Katrina og Victoria. Jeg må si at ønskene til Veslefrikk var ganske lure, jeg. Ja, særlig det med at ingen kunne nekte ham det første han ba om. Altså den fela, da. Ja, han hadde sikkert vært mer populær enn Tix, siden han hadde fått alle til å danse når han spiller. Eller? Ja, men nå er det straks slutt. Men før vi sier ha det på snipp, snapp, snutemåten, så vil jeg gi en shoutout til alle liten gris, ulvesnuter og trusebukker i snuteklubben. Tusen takk for at dere støtter arbeidet vårt med podcasten. Og til alle voksensnuter som lurer på hvordan man kan støtte Snipp, Snapp, Snute, klikk dere inn på snippsnappsnute.com, følg oss på Facebook og Insta, så får dere litt mer kjøtt på beinet. Men nå, alle snuter, store som små, skal vi si ha det på Snipp, Snapp, Snute-måten. Så da teller jeg til 3, og så gjør vi det sammen. 1, 2, 3! Snipp, Snapp, Snute. Så var denne podcasten ute!